En til mål med 7 Tangen Didrik og nummer 6 Ekjerk som de to fremste. Med som tredje fortsatt 2 Lesja Kongen. Det har blitt 15 meter nå ned til 3 Grutetroller. Svein Oversberg forsøker seg bakfra med nummer 11 Kamland Sodien som har fått opp dampen igjen etter sin galoppe, men har fortsatt 50 meter frem til ledende 7 Tangen Didrik. Ut på siste bortre langside, 7 Tangen Didrik har bak seg stallkameraten 2 Lesja Kongen. Litt problemer kanskje nå for nummer 6 Ekjerk. Fortsatt med som fjerde 3 Grutetroller, men der fremme er det 7 Tangen Didrik. Der nummer 2 Lesja Kongen, Tjomsland-stallen er i ferd med å stikke fra. Konkurrentene nå inn mot den siste svingen. 7 Tangen Didrik følges av nummer 2 Lesja Kongen. 10-15 meter har blitt ned til nummer 6 Ekjerk, som har nye 10-15 til nummer 3 Grutetroller, så langt ned til resten. Rundt den siste svingen med nummer 7 Tangen Didrik, 2 Lesja Kongen følger fint med. Fortsatt klar tredje til nummer 6 Ekjerk. Fjerde 3 Grutetroller i det vi nå retter ut mot oppløp. Tidlig på oppløpet så er det en ren brødre-duell her mellom Tjomsland-brødrene Øystein og Vidar Tjomsland som var søker et angrep på de siste metrene. 7 Tangen Didrik fortsatt har lengten til 2 Lesja Kongen som forsøker å nærme seg, gjør også det. Helt opp under målene også nærmer 2 Lesja Kongen seg hele tiden. Det blir gjent inn mot mål. Vidar Tjomsland setter inn nummer 2 Lesja Kongen fra 7 Tangen Didrik. Tredje til nummer 6 Ekjerk. Ja, det var veldig jevnt i mål mellom disse to fine treåringene. Øystein Tjomsland kjører seg etter hvert til tet. Magnar Støtland setter litt fart på det og lager tempo med 6 Ekjerk. I ryggen så lurer bror Vidar Tjomsland med 2 Lesja Kongen og angriper inn på oppløpet. Ser det en gang til her. Ja. Det ser vel kanskje ut som at utvendig hest og Vidar Tjomsland setter nesa først. Ja, den seieren ut av duellen her, det ble Vidar Tjomsland, yngstebror. Ja, Vidar, hadde du tro på at du skulle slå Øystein i dag? Ja, det er to nok så jævn gode hester forløpig, så jeg hadde jo god tro på forhånd at vi skulle være med helt frem. Og det ble riktig for oss at Ekel presset på litt underveis, så vi kunne hvile i rygg hele veien og... Det gikk fort ned mot mål med begge, og vi var først på rett før mål. Ja, det var fine tid også på 32-tallet her. Og, ja, hva fremtid kan du spå for denne her? Nei, det er en veldig fin hest som det skal være en del utvikling i, og vi håper vi kan være med i årgangsløpene utover med. Og det var ikke noe problem, så dere fikk litt problem i Flekkefjord og drøya starten litt, og det var vel greit for dere fikk å ordne og varme så dere skulle. Ja, det var det. Vi ble stående selv andre timen her og var ikke på banen før godt over klokka 5, så det var greit det at Forusa ble hjelpelig og utsatte løpene litt. Og vi må ta noen ord om eierne her. Er det samme eier på begge hestene? Er det et andelslag det? Stemmer det. Det er et andelslag som har 10 hester hos oss nå, så det er et stort andelslag som satser knallhardt, og da er det ekstra moro å kunne debutere med dobbeltseier, fordi det var de to første starthestene de har i det andelslaget. Det er gode start, både for hester og eiere, og gratulerer så mye. Takk for det.